Oh, da bu ne? Ja, ich steige um. Mama. Mama. Hva er det du som burde min pappa? Alle var det sted. Min sted, mamma. Jeg tror det var begge to, pappa. Eller var det minste, pappa? Jeg tror det var begge to. We've been there before, and I won't be a victim while you're always in the room. Room, faktisk. Hva faen? I am timer. Ja, sånn. Why are you always in the mood? Fuck around, like a brand new. I am trying to tell you what to do. Du, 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 du. Du, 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 du. Du, du, du. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, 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 dun. Dun, dun, dun. Dun, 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 dun. Det her er TikTok-en min når det er den sangen.
dun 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 dun. Skal jeg si hvorfor jeg sa at den går sånn? For det er på den videoen når de legger ut sånn, så hopper de jo med ræva, så den shaker jo liksom så. Nice pinch da, teammate. Han mistet seriøst på ballen. Så flipper ikke den sånn, oi. Den sitter. Dun! Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun dun dun. Du du du. Du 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 du. Teammate, nå må vi begynne å skjerpe deg. Du har 14 i poeng, har 200 nå. Han kunne ha stilgålet meg så hardt der. Dun! Dun, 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 dun! Dun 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 dun. My bad. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Fuck. Fuck, fuck, fuck. Faen, jeg sug. Skal vi se hvem vi pakket i går? I fornavnet hennes er det startet på S, etternavnet startet på M. Premier League, venstre ving. Sissoko er center midt.
en av de beste spillerne i hele Premier League. Hæ? Jeg sa første navnet starter på M. Andre starter på... nei, første navnet på S. Andre navnet på M. Sa... Sadio. Vet du fortsatt ikke? Sadio. Sadio hvem da? Ja, hva andre er noen da? Ja. Ja. Pekka den. Kødda. What a save from him. Fuck the shit on my do-do-do. Fuck! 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 Move fuck! Fuck! Move fuck! Fuck! Move fuck! Fuck! Move fuck! For en steal goal! Why the fuck? Why didn't you go on the kick off? Hæ? Det er kofferen da? Ja. Это умыть, я умыть, что густо. Да, скажи, как я знаю. Кренгане. The free life. Easy, nice. Fuck. Ok, jeg må bare sette opp telefonen så jeg kan leste der. Sorry.
nå. Åh, faen, nå er det sug. Nice. Ja. Easy claps. Fuckere, fuckere, fuckere! Oh, nice. Den er fin, den tatt du. Ja, da. Måtte bare stå i mål og så. Isiklapp. Jeg vet, ass. Jævlig isik. Nå da, de her er faktisk ganske gode. Nice goal. Oi! Freak. Oi, faen. Ja. Hallo, Tommy. Come on. Hallå? Ej, åh, oh, fuckere! Nej, det... Jag fick det, kvann. Nej, det fick det. Just. Shit, ska du dock oss? Kan du join? Ja, snart. Åh! Hittet den så dårlig. Faen, Timmy! Er du fette dum, eller? Thank you.
No, io gli fai lì. Mi ha scornato, povero Jack. Cosa deve fare? Io ha lagga per horta. Lai, ha 123 AP. Det er ikke hardt. Division, eller Gold 2, Division 4. Nice to meet you, mucho gusto. Den er sånn, kom i papi, juro. Nå er det party. Jeg starter da. Jeg starter da. GG is a clap. Og bruker den. Rocket pass. Er jeg party? Ja. Vi tar komp 2v2. Vi må vinne den. Husk, vi kan ikke bullshise. Palme, når kan du spille egentlig? Jeg spør Palme, jeg streamer. Jeg streamer. Da streamer du? Ja. Hvem er det mange som ser på? To. Eller to med meg da. Ja. Hæ, kom han! Den ville ikke kjøre! Faen, bilen min var fucka da. Åh! Men er det Palme? Hvem er det som ser på? Palme, og så er det meg siden jeg skal lese kommentarer. Men et Palme, hva er ekte navnet til Palme igjen? Andras. Nei, ikke det. Er det en Alex? Nei. Andreas. Her heter han også Andreas. Ja, han heter Andreas Palmelin. Oi faen. Ja, det tviler jeg som egentlig vil. Ja, du gjør det. Han heter det. Ja, fast. Helt ærlig? Helt ærlig. Sånn, du gir meg liksom fem tinger. Jeg gir deg alle creditsene min. Ja, du har ikke noen credits engang. Jo, jeg har 900. Stemmer det. Ja, greit da. Faen, skal dere gå til bussen her. Men kan han høre meg? Jeg vet ikke. Jeg har ikke på lyd på strømmen, så. Har du ikke? Da kan man bare se hva du gjør. Ja, nei. På telefonen. Jo, han kan gjøre det. Ok. Du kan gjøre det. Har du ikke? Da kan man... Nei, fuck. Det er rart å høre meg. Det er det, ja. Ja, jeg synes det er rart å høre meg. Nei, fuck. Det er for at vi er vant til en sånn indre stemme. Ah, fuck. Jeg skjønte den godt å skjønne ditt, men... Nice. Nei, fuck.
Hvorfor sier du faen når vi pinsjer den? Det er jo bra. Ja, nemlig, det er kult. Ja, sånn. Jeg trodde med det. Faen! Oi, faen, jeg vil ut flippe ordentlig! Faen, er det for noe? Jævla kontroller! Switchet til PS3. Faen, jeg flipper fremover, der! Jeg husker en gang, når du klarer å prøve å stilgående deg, men så klarte du å dobbelt hopp over. Jeg ble bra. Ja, faen, jeg prøvde å bumpe. Det står ja, jeg hører han, ja. Du er sikker på, er det han Palme som vi har spilt med før? Ja, en Pusslayer. Ja, det var han og min. Nei. Men hvem er han der Palme-kiden da? Han som heter Palme? Ja, han vi kaller Palme, ja. Ja. Han heter ikke Palme på PlayStation, nei? Jo, det er en fyr som heter Palme på PlayStation. Det er ikke. Ikke, jeg finner meg hjemme. Bitching Gamer tenker vi på, du går. Nei, nei, det er det heller ikke. Jeg tenker ikke på Bitching. Hva tenker vi på da? Nei, er det ikke... Nei, Palme, gitt da. Hva sa han? Pusslayer? Ja. Heter han Andreas? Ja. Han er jævlig. Jeg skjønner ikke hvorfor jeg ikke klarer å tro på det. Hæ? Kiss! Kiss! Det var faen meg inn! Wow. Han! Nei, ja. Faen. Visst at ingen skulle svare. Jeg kødder. Ei, du har jo skårt du, eller? Jeg kødda! Sånn, du vet, jeg kødda! Men det er ikke skålet noe. Så ikke gjør. Slapp av seg. Nå med det gull innlegget, så har det virkt. Taper mot dem her blir jeg faktisk jammer med seg. Å, faen. Den gikk rett ned, den der. Jeg hadde ikke... Hvem får flippbiting, for faen? Hvem spiller du med? Thomas? Falafel. Nice. Der da. Nice, beste... Jeg er sikkert i gull 2 fortsatt. Men hva streamer du på da? YouTube. GG Easy Club. Ta den igjen da. Men Palme, når kan du spille? No. Because you're sick. Faen. Altså, hva vet jeg å skrive? Bekause. GG Easy Club. Når kunne du spille på meg? Så han svar meg. Nice.
Hjem til Pep. Chill. Rone litt, ja. Faen, nå du pumpa meg hardt. Du var på meg, ass. Nei, så jeg var der. Gikk på barn, og så bare... Og så... Står du faen meg i veien hele tiden. Jeg skulle til faen å ta backflip, og så står du der bare som en... Gjerne død, unge. Jeg gjør det, du. Du er faen meg gjerne død. Faen, han er sug. Nice. Han er som skårt nå. Men med assisten, han er best, da. Rankt, ja. Åh, fuck. Det er min feil. Let's not talk about it. Because we're gonna talk about sex, baby. Åh, Thomas! Skjetunge, din ballchaser! Bro, jeg skår som kjeft! Jeg bryter meg, du ballchaser hardt for dem! Når jeg har ballen, bare jeg skal ta den! Det var fordi de kom! Fuck deg! Det var fordi de kom, ok? Dret deg, de! Ja, da har ballen gått mot våre smål! Faen, det er rett, jeg skal ikke ta ballen, da. Det kan du gjerne, men når jeg går for ballen, så kan du... Faen meg, drit i å ballchase! Bro, jeg vil bare gjøre det for laget, det er ikke verdens ende å ikke score, Thomas. Nei, ok, jeg vil bare score, da. Endelig kan jeg jo innrømme det. Ja, du vil sikkert garantert score, du også. Ja, jeg prøver nå i hvert fall å gjøre det så vi kan spille i stedet for å ballchase. Bro, slapp av litt nå, da! Kjeft. Åh, sorry, jeg ballchase. Så jeg bare... Oi. Åh, du ble støkk, da. Åh, han er støkke, faen. Ok, nå bare tar vi... Nå må vi skjerpe oss. Skjerpe oss. Just take it, Meru. Meru? Ja, Meru. Det er liksom... Meru, bare at jeg liker å si Meru. Ro på deg? Nei. Faen, men jeg flipper helt feil. Det er basically norsk, det er basically å si Meru, bare... Ok, du hører seg. Kett? Fucking hell! Jeg ble faen meg støkk! Fuck, her spiller jeg slettig! Det er han faen ikke, du får ikke gjøre det en gang, Palme. Verre enn dine, ja, forrense vi da, Palme, av meg! For faen, du hadde feila der, og... Palme, du hadde bomma der, oi! Let's not talk about it. Oi faen, startet litt tidlig, eller? Hva er det sånn? Faen. Faen, du er god, Thomas. Ja, takk. Bare, og så bare... Ikke save det der, da! Ok, det er takk. Nei, det var for et goal, men jeg. Save. Mm.
La den igjen til deg. Skulle ha sagt det ifra først. Skulle jeg. Vi er nødt til å skåle, jeg orker ikke å ta på det mer. Heller ikke av oss. Helt ærlig, jeg orker ikke å ta på det. Det er en dusende. Åh, wow. Jeg var bare litt oppsjå. Oi, hva faen det legger? Olé. Hva faen? Hva faen, jævla bumpulsa? Nice. Ja, jeg må avslutte streamen snart. Eller vet du hva, jeg tror jeg bare går ut. Jeg har sluttet ikke streamen, men... Nice, ok. Nice, nice. Kess! På skjermen min, hva faen meg? Åh, hva? Nice, han ras. Nice. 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 Åh, fuckere! Jeg kan sjekke... Clutch. Ja, nå må vi vinne litt. Nå vann en del. Nice. Nice! Fy faen, du clutch, ass. Palme sa det jo. Da er du klart. Det er vannet i sitt, da. Holy! Yes, jeg er i guldtre nå, tror jeg. Men kom inn. Her du er i. Guldtre i alt nå. Ja da. I guldtre i 1v1, 2v2 og 3v3. Ok. To matcher til, så går jeg opp i guldtre. Ja, exit til min menu for de. Må skifte i kar. Bra. Hva faen er det først? Ah. Fishy get tripped. She got the bridge. She got a fabric. Ow, fuck, woman. Now I go kick us. Hey, fuck. Den satte vi bare satte den. Nice. Dere tar faen ikke som stilgål. Så ja, dere var ikke stilgål. Han hadde kanskje tatt den som... Han hadde save-en. Fish, du tar... Jeg vet ikke hvem stilgål.
fishy. Fy faen, jeg hittet så jævla dårlig. Da, du har tapt hver du nå. Oi, faen. Ja, men du, bro. Jeg faen, kan vi se. Jeg liksom hopper da, så liksom klarer jeg å ta den med liksom med undersida, kan jeg si det da. Åh, så legger jeg. Jeg legger. Fuck, ho! Synd. Ok, etter hele matchen her ble avslutning av stream på grunn av lag. Nei! Sorry til alle de 8000 som kikker på. Ja. Dårligere aerials enn deg, Palme. Kjempedårlig. Nei, ser du? Tapp ikke igjen her, vet du. Siden jeg har så sterk bil. Sexy bil, ja. Oi, fuck! Det må jeg legge av. Det på skjermen min så det ut som... Jeg vet. Det er bare plutselig så kommer ballen i sånn hyperspeed, ja. Nice. Ok, da blir jeg endet streamen nå. Eller nei, jeg gjør det etter gamet. Mens jeg begynner å superlegge, så gjør jeg noe. Fishy Gertrude. Na-na-na-na-na-na. Fishy Gertrude. Åh, let's go, vi skal skylling på hit, ass, dere. Åh, han ene prøver jeg ikke. Åh, oi, oi, oi! Bort i bær, da! Snakk om å ha blitt bær! Elsker bilen din! Åh! Fy, leis! Jeg liker at det der sikkert ikke var meningen. Det var jo det. Det var meningen av hiten, jeg tykker det var meningen av hiten, sånn. Jeg flippet jo for en grunn, da. Ja, bommet jeg, ja. Ok, vi må stoppe litt, da. Du, senter, så skal jeg ta en backflip, da, faen. Level 40, level 100. Don't be bah, don't be bah. Jeg mangler 200 og noe XP for å komme i level 140. Hva level er du igjen? Jeg tror jeg. 147, 80. Jeg er ikke sikker, for det står bare tire akkurat nå. Yay! Alvar. Oh, fuck! Let's not talk about it. Oi, faen! Aho. Bjørnar. Ah, jeg skal avslutte streamen. Ok, snakkes.